Herlig. Velkommen til fremleggelse av utkast til prinsipp- og handlingsprogram for Senterpartiet for neste periode. Da er det Marit Arnstad som er leder av programkomiteen som er til stede. Og så er det Sigbjørn Gjelsvik som sitter i finanskomiteen for oss, men som er her av den grunn at han har ledet en industrigruppe som har jobbet lenge for å fremme nye forslag til industripolitikk til programmet. Derfor er han med her. Så jeg tenker at jeg gir ordet til dere og til deg, Marit, og så tar vi en liten runde med spørsmål etterpå, før individuelt. Så står det også en mikrofon midt i rommet. Den må dere bruke når dere skal stille spørsmål i plenum etterpå. Men da gir jeg ordet til deg, Marit. Vær så god. Takk for det. Jeg må for øvrig nevne at Sigbjørn sitter også i programkomiteen. Så en av mange som sitter. Så vi har begge to jobbet med det her i fellesskap. Det er en glede å presentere Senterpartiets forslag til program for 2021-2025. Det er et program for et sterkt fellesskap, for økt lokal selvstyre og for grønn vekst. Og det tror jeg er momenter de vil finne igjen i alle deler av programmet. Det har jo, altså, programprosess i Senterpartiet er jo en stor dugnad, da, sånn at vi har jo programmet ut på høring opp til flere ganger. Vi har hatt en høring på tre av kapitlene i løpet av sommeren. Og vi skal nå sende det ut til en omfattende høring i alle lokallag. Det kommer til alle kommuner. Det kommer til å være studiearbeid og studieringer. Den høringen varer frem imot jul. Og så er det jo den aller siste høringen med fylkeslagene før landsmøtet i mars, som da skal behandle programmet. Så det er en stor dugnad. Vi vet at vi kommer til å få inn tusenvis av kommentarer og merknader og forslag som skal gjennomgås, og det er bra. Det synes jeg er utmerket at vi fortsatt har så aktivt parti når det gjelder gjennomgangen av programmet. Det betyr jo også at prosessen er litt dynamisk. Altså, dette er det første utkastet til program, men det er klart at det kan, etter to høringsrunder, så kan det også komme endringer i det programutkastet som legges frem fra landsmøtet. Og gjennomføre høringsrunder uten å ta høyde for at det blir endringer, det ville selvsagt vært litt rart. Så vi må nok rekne med at dette kommer også til å bli bearbeid gjennom den prosessen som partiet har. Da vi begynte å lage program, så bestemte vi oss for noen satsingsområder. Og det er dem som gjenspeiles i disse listene de har fått, for det er knyttet til de kapitlene som vi har hatt en spesiell satsing på. Det ene er jo at vi etter 7 år med sterk sentralisering fra Høyre og FRP, så er det behov for nye verktøy, nye ideer i distriktspolitikken. Derfor så har distriktspolitikken vært et viktig tema for programkomiteen, og derfor så fremmer vi også en rekke nye forslag knyttet til distriktspolitikken. Vi ønsker å redusere selskapsskatten for bedrifter i distriktene. Vi ønsker å utvide den differensierte arbeidsgiveravgiften til å gjelde flere bransjer og sektorer enn i dag. Vi ønsker å samle alle sånn mange av disse typer ressursbeskatninger, og gjør det i stor grad til en lokal beskatning, altså til lokale inntekter til lokalsamfunnet. Vi ønsker å ha sette av 12 milliarder kroner til bygdevekstavtaler i løpet av perioden. Og vi ønsker også å utrede om Innovasjon Norge bør endres, om Innovasjon Norge bør splittes opp, og at du bør etablere et eget distriktsutviklingsfond i forlengelsen av det. Fordi Innovasjon Norge har jo utviklet seg til å bli et vanlig, altså et mer generelt næringspolitisk verktøy, mye mer enn et distriktspolitisk verktøy som det opprinnelig var. Og vi ønsker en utredning om hvordan du kan på en måte samle mer av de distriktsrettede virkemidlene på en annen måte enn tidligere. Og så vil vi sikre digital infrastruktur til hele befolkningen. Jeg vet jo at i sånne anbud som du sender ut på på både 4G og 5G og andre, så er det ofte en krav om dekning på 92 eller 95 eller 98% av befolkningen. Det er heller ikke. I fremtiden så må alle ha en digital infrastruktur. Det må omfatte hele befolkningen på linje med det andre grunnleggende infrastrukturen vi har i samfunnet. Så det er noen av de tiltakene som vi er opptatt av når det gjelder distriktspolitikken. Det trengs en endring, en fornying av distriktspolitikken. Det kommer til å være et viktig område for Senterpartiet i de neste 4 årene. Så har også beredskap vært et viktig tema for Senterpartiet, og det er fordi at det hele landet må henge sammen. Altså det må være et likeverdig
tilbud på beredskapssida i hele landet. Folk skal føle den samme tryggheten for grunnleggende ting knyttet til liv og helse over hele landet. Og det er for mange meldinger om at politiet ikke rykker ut, om at ambulanser blir nedlagt, om at responstiden ikke blir overholdt, om at folk blir overlatt til seg selv når de er i en veldig vanskelig situasjon. Og det, er en situasjon vi ikke bør ha som samfunn. Derfor så vil vi sette ned, en totalberedskapskommisjon som skal gå gjennom beredskap på i ulike deler av samfunnet. Og så har vi en rekke forslag, konkrete forslag innenfor de ulike beredskapssektorene. Enten det er nødetatene, eller politi, eller det er beredskapslager av essensielle ting som legemidler, mat og så videre. Eller om det også er en styrking av forsvaret og heimevernet. Så de vil blant annet se at vi her har et forslag om å opprette lensmannskontor. Vi lager en opptrappingsplan for et mer tilstedeværende nærpoliti. Vi ønsker at en sånn plan skal iverksettes fra 2022, og at vi i løpet av en fireårsperiode skal etablere et antall nye tjenesteenheter innenfor politiet. Det må skje etter en dialog mellom politimester og de ulike kommunene, men kommunene skal ha mulighet til å søke om å få opprettet tjenesteenheter. Og derfor er det vanskelig å sette en eksakt tall på hvor mange det vil være, men vi vet jo at en del kommuner føler veldig sterkt på et ønske om å ha en tjenesteenhet innenfor politiet etter at de har blitt nedlagt tidligere. Det tredje satsingsområdet vårt, det er en sterkere klimapolitikk. Det kreves et stort og omfattende arbeid for å nå Paris-målene. Og Senterpartiet mener at det arbeidet må gjøres på veldig mange områder. Vi vet jo at når det gjelder våre forpliktelser etter Paris-avtalen, så er det en ekstra sterke utfordringer på det såkalte ikke-kvotepliktige sektor. Altså det vil si transportsektoren, det vil si landbruket, det vil si husholdninger og forbrukere. Og vi foreslår omfattende tiltak når det gjelder transport. Både en omlegging av bilpark, ikke bare personbiler, men også varebiler, busser og altså lastebiler. Vi foreslår en utbygging og oppgradering til jernbane. Vi er opptatt av at du må ha en infrastruktur, særlig for elbiler over hele landet. Og du må også ha en plan for hvordan du skal lage nye ladestasjoner og fyllestasjoner for hydrogen og biogass. Det kommer til å skje veldig mye innenfor transportsektoren, og jeg tror også det kommer til å skje mye innenfor luftfarten, og vi må sette oss noen mål når det gjelder også videreutvikling av luftfarten i Norge. I tillegg til transportsektoren så har jo regjeringen inngått noen avtaler med landbruket om å kutte utslipp i landbruket. Men det er jo ingen virkemidler knyttet til å kutte i utslippene. Og vi mener at du burde opprette et Bionova, som er en parallell til dagens Enova. Enova er jo den som er driveren for å få til en omlegging av teknologi på veldig mange industrielle områder. Men hvis landbruket skal nå sitt klimamål, så må du omstille i landbruk og skogbruk. Og det trengs det et eget verktøy for, og det er Bionova et verktøy for. Det kan være omstilling av produksjon, eller produksjonsmåter, eller driftsmidler. Det vil være ulikt fra region til region, fra bruker til bruker. Men den jobben må en jo komme i gang med, hvis en skal ha noe håp om å oppnå klimakutt i landbruket. Så vil vi også utrede og vurdere en klimatoll på importert kjøtt. Fordi at hvis det er sånn at det blir endringer i det markedet, så ønsker vi at det er utenlandsk kjøtt som skal utkonkurrere norsk kjøtt, og at det er den norske kjøttproduksjonen som skal tas ned. Da ønsker vi jo, det vil jo være en form for karbonlekkasje som du prøver å unngå i alle andre næringer, og det må du også prøve å unngå.